Og i dag så skal vi faktisk lage kyllingtaco helt fra bånda. Vi skal til og med lage lompene. Vi skal lage lompene, vi skal lage sausen, og vi skal lage kyllingen og alt som er. Dette kommer til å bli helt fantastisk nydelig. Vi starter i den ene enden, holdt jeg på å si. Vi starter med sausen, for den kan bare stå og putre hele tiden. Jo lenger den står, jo bedre blir den. Og i sausen, kjempeenkel å lage, så er det 1 dl vann, hvitvinseddik, tomater, en halv sitron, og sukker, hvitløkspulver, løkpulver og cayennepepper. That's it. Så da begynner vi med det, så lager vi det først, setter jeg i gang den, og så går vi og ser på det andre vi skal lage etterpå. Kyllingen skal vi sette den til marinering, og så skal vi lage deigen, og så skal vi rulle ut, og så skal vi... Det er så enkelt som å bare dumpe alt i kjelen. Det irriterer meg det. For helvete. Det er godt det bare er tomat. Jeg filmer, jeg. Og er forbanna. Den jævla dritten. Den kunne Mutti fått i retur, skal jeg være helt ærlig. Skal jeg bare tørke veggen litt her. Kamerautstyret. Skal vi se. Sånn. Vann. 1 spiseskje med hvitvinseddik. 2 faktisk. 2 spiseskjeer. 1, 2. Sånn. Den gadd vi ikke måle opp. Krydderet har jeg ferdig målt opp. Det står under. Halv sitron. Da er det bare å la den få et rolig oppkok, og så la den bare stå og småputre helt til det nærmer seg servering. Da kjører jeg den med en stavmikser for å glatte den helt ut. Og da har du en min tacosaus. Og da setter vi kyllingen til marinering. Da skal jeg bare skjære opp kyllingen, og da legger jeg noe oppå den trefjæla her, for jeg vil ikke ha kylling dritt ned i fjæla. Den er lakka på toppen, men når jeg skjærer inn, så skjærer jeg jo ned i lakken og ned i treverket. Vi kan ta det med en gang. I den marinaden så har jeg masse krydder. Jeg har spisskummin, paprika, hvitløkspulver, chili, oregano, tror jeg. Det står under, alt sammen står under. Og her skal vi også ha sitron, og vi skal ha olje. Så jeg kan egentlig begynne med det. Jeg kan bare begynne med den, krydder. Sånn. Halv sitron. Sånn. 4 spiseskjeer med vanlig nøytral olje liker jeg best i hvert fall. Ikke det 4 der da? Eller var det 5? Sikkert ingen som bryr seg. Sånn. Og så pleier jeg bare å blande det krydderet litt i bånn av posen. Og det er også en ting å tenke på da, når du begynner å lage mat. Hvis du begynner å begynner å lage ting som jeg lager, så tenker man ofte at fader, eller skal kjøpe så masse krydder, og det her blir jo dyrt liksom. Men du må huske på at det krydderet bruker vi jo igjen og mange ganger mens vi holder på her, ikke sant? Sånn. Da har jeg krydderet der. Bare åpne opp den posen, sånn. Skjærer jeg bare det her i mindre manageable pieces. Jeg bruker lår. Er det lårfilet det heter? Hva heter det? Kyllinglårfilet. Skjærer de på langs og på tvers, og så legger jeg de bare opp der. Prøver å holde de unna den fjerde her. Vi skal vaske alt sammen etterpå, altså uansett.
Men jeg kjører ikke den fjæra her i oppvaskmaskin, den vasker jeg bare med vann og såpe. Begynner å koke der borte, hører jeg. Jeg skal sette ned tempen der sånn. Nå lager jeg taco til 3-4 stykker. Jeg bruker 600 gram, eller ikke, med kylling. Men det er ganske mange elementer her, så jeg skal se om jeg greier også å få klept det her sånn litt kjappere enn jeg pleier. Eller så blir det her lang video, tror jeg. Men jeg fant en i Larvik som slipper kniver, som slipper knivene for meg. Sjekk den kniven da. Sykt. Der vil du ikke ha fingeren under, for å si det sånn. Da var fjæra vasket, og den andre fjæra er lagt bort, og kniven er vasket, så da er vi klare til å begynne igjen, og hendene er vasket. Så da tar jeg ikke oppi her nå, men jeg bare får rørt det litt rundt, så alt blander seg. Kunne jo dratt på en sånn der meksikaner nå også da, en sånn liten sånn meksikansk Det er ikke så lenge til jeg skal bruke den, så den trenger jeg ikke legge i kjøleskapet. Den kan bare stå. Sånn. Da står den. Skal jeg sjekke temperaturen og få den til å ligge sånn jeg har lyst til. Det vi ikke har gjort oppi sausen enda, det er selvfølgelig da salt og pepper. Og det har vi heller ikke hatt i kyllingen, for jeg marinerer den uten saltet, og så kjører jeg den i, og så tar jeg salt etterpå, så jeg får smakt det til sånn som jeg vil ha det. Da skal vi lage deigen. Husker jeg det, ja? Det som er litt spesielt med den deigen her, det er at den bruker varmt vann. Vi skal jeg se om jeg greier å finne, her må jeg se på oppskriften altså for å få riktig mengde. Det er 240 gram med mel, 240 gram salt, en halv teskje bakepulver, spiseskje olje, og så er det varmt vann, nesten så varmt at jeg pleier å koke det opp, og så la det få lov, det gjør et eller annet med glutenet eller med melet, så det blir veldig pliable. Sånn. Da knaller jeg for hånden i stedet. Og så, når den er ferdig knadd, da skal den være sånn deilig god å ta på. Og den er litt sånn rar egentlig, men den er, jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det. Jeg tror det er det varme vannet som gjør det. Så for at den bare skal sette seg, så tar jeg litt plastfolie oppå, eller rundt, og så lar jeg den stå litt grann. Sånn. Da er den klar. Da er det egentlig bare å vente. Du lar den hvile litt før vi begynner å lage de ut. Og når vi er sånn godt inn i steking av de, så slår jeg bare kyllingen i stekepanna og vrir den ferdig. Og så er vi ferdig. Ja. Kanskje skal noe løk oppå? Det er nok godt. Kanskje jeg skal skjære opp noe løk? Det gjør jeg. Jeg har en sånn liten rød løk, den tar vi. Her kunne jo sylta også da, ikke sant? Det er jo litt sånn hverdagsmat på helgen, er ikke det? Jo, sier det sånn. Det er mer enn nok, vil jeg tro. Det er ikke så mange stripene som skal på. Og da begynner vi å gjøre oss klar til deigen for å rulle ut den og steke den. De lumpene stekes i tørr stekepanne, helst non-stick. Da kjører vi litt mel utover bordet, litt for mye på den ene siden, og så sprer jeg det fint utover sånn. Eller benken, heter det vel kanskje. Sånn. Og så må jeg ha vekta, fordi de her pleier å veie. De skal være, jeg bruker å ha de på 45 gram. Hver og en av lumpene. Og så har vi 3 stykker, og så skal vi ha 3 lumper hver. Da trenger vi 9 lumper. 9 lumper.
Sånn. Den fin. 45. Gjetter på omtrent der. Grisebom. 46 tar vi de på, eller 50. 46, da med 46. Ruller jeg de bare rundt, og så legger jeg de opp. Legger opp 9 stykker. Og da har vi 9 stykker pluss en liten reserve. Flytter de bare litt vekk, og så legger jeg plastfolie over de, mens jeg venter så ikke de tørker. Du kunne sikkert hatt det i en boks også, hvis du vil en luftjente. Jeg bare legger det bare sånn. Sånn. Så begynner vi med den ene. Skal vi se, vi må begynne med stekepanne. 2 stekepanner. En til lumpene og en til kyllingen. Vi begynner med lumpene. Prøver meg på rundt 7-8, 7,5, sånn litt god, sterk varme. Det skal gå ganske fort dette her. Så jeg regner egentlig med at vi kan også fyre opp varmen til kyllingen. Sånn. Da skal vi se om vi greier å få det her til å bli lumper. De blir i utgangspunktet ganske små, men det skal de da altså være. Så jeg bare kjevler de bare ut, så tynt jeg kan, og så rundt jeg kan. Men de er hjemmelaget dere her, altså de kommer jo ikke fra fabrik liksom. Oi, skål. Ja, kommer i seg. Og de skal være løvtynne altså. Det er en passe taco. Jeg tror jeg bytter den ut med en liten panne i stedet, ja. Sånn. Pleier å komme et sånn par lumper i forkjøpet. Så mel rundt hele så ikke de klisser. Ruller de sånn passe runde og fine. Så begynner jeg å kjevle de ut. Mel hele tida. Sånn, da kjører vi på. Vi ser om vi får varmen på den mens vi venter. Så har jeg tatt en tallerken med et kjøkkenhåndkle som jeg har varmt vann i. Eller på. Så legger jeg de under mellom det kjøkkenhåndklet da, som jeg har brettet. For da holder de seg myke. For de kan virke nesten som at de er nesten litt sånn for stekte liksom. Men med en gang du legger i det håndklet så blir det riktig. Dere får ikke helt farta på den panna enda, for den er ikke varm nok. Så hvis det er noe som er mye arbeid på dette her, så er det jo den rullingen her. Som på en måte er litt... Det er jo selvfølgelig, det er jo lov å kjøpe ferdiglumper også, men jeg lover altså, det blir ikke det samme. Vi tar den der, selv om den ikke er helt varm nok enda. Så legger jeg den bare inn i der, og legger håndkleet over. Så holder det seg varmt der. Da begynner vi med kyllingen. Da er lumpene ferdig. Da er det bare kyllingen igjen. Da trenger du ikke mye olje i panna, for her har vi jo masse olje i marinaden. Skal jeg få panna god og varm, så det freser ordentlig når vi tar den oppi. Begge hjørnene. Toppen, så ikke jeg får... Nå er det så varmt at når vi ikke har hatt den plastikken oppi, det der du. Instant good smell. Før jeg la det ligge der. Og så vet jeg vi skal ha litt salt på, for da har vi ikke saltet. Så vi kjører litt salt. Og sausen har jeg smakt til med salt og pepper. Den trengte litt salt. Og så når vi har fått de gode stekte bitene, så snurrer jeg litt på det, og så setter jeg ned varmen så ikke det brenner seg. Jeg vil jo steke det gjennom dette her. Men vi trenger også koriander. Så jeg skjærer opp litt koriander og gjør det klart. Sånn, det skjærer jeg bare forsiktig opp. Ruller det sammen. Sånn. Og da er det jo bare å gjøre seg klar
Nå er snart kyllingen klar. Så er det en ting vi har glemt, og det er også å ta stavmikseren i sausen. Det kjører vi på nå. Og her også er en veldig fin linje mellom for mye stekt og ikke stekt, så bare finn balansen der. Da skal jeg prøve å rekke det her før strømmen går på det kameraet der, for det er noe dritt. Ok, vi begynner med lomper. 3 lomper, og de er myke og fine nå. 1, 2, 3. Kjøtt. Det jeg pleier å gjøre mot slutten av steketid er at jeg slår av stekepanna så fettet tykner litt, for da setter det seg mer på kyllingen. Sånn. Litt løk. Sånn. Litt til. Sånn. Saus. Litt koriander. Jeg vet ikke det er alle som liker koriander. Og så serverer jeg alltid med 3 limebåter ved siden. Den er veldig viktig å skvise over, fordi sausen er litt søt, så når du får det syrlig oppå. Vann i munnen, da er vi klare alle sammen. Kline til. Sånn, vær så god, kom og hent. Der er mat. Da lager jeg til. Ja, men jeg skal bare ha 20 sekunder etterpå hvor det er sånn rørefilming, som er sånn utsodda.